til jul, så har du her min liste for i år. Jeg ønsker meg en sykkel, en ny genser og en bok, en lekebil, en valp, en snor. Ja, et trekkspill, et par votter, en bamserud, topphøy, en fløyte, spill! Min ønskeliste vokser litt hver dag. Det så mange ønsker man kan ha. Men det å gi en gave til en venn, egne ønsker jo viktige for meg, men viktig å bli en trofast venn. Som ikke skjønner venner, men gave og et smil, og derfor kommer vennlighet igjen. Min ønskeliste vokser ut. Jeg skal kjøpe julepresanger da. Nei, men det er ikke meg som er julenissen, det er han. Det er han som er julenissen. Men jeg har jo ikke samme klær som han. Hvor kan være dum og gjøre mye rart? Mats er aldri slem, for en Mats er aldri snill. Mats kan være trist, og Mats kan plukke lei. Men Mats er aldri slem, for en Mats vet hva han vil. Jeg vil, jeg vil, jeg vil være snem. Men får det ikke alltid. Jeg blir ikke sur om jeg ikke lur, men jeg vil alltid være snill. Livet kan gå opp, og man kan være glad. Men det hender også at livet kan gå ned. Man kan ha det godt, og man kan ha det vondt. Man kan bli og det litt. Jeg vil være snill, men får det ikke alltid til. Jeg blir ikke sur om jeg ikke lur, men jeg vil alltid være. Thank you.
det var en stor overraskelse, han var herlig, ja. Så vi lager han ikke bedre hjemme, så den kan jeg anbefale til hvem som helst. Det var en riktig god julegrøt. Har du smakt den selv? Ja, men har du noe å glede deg til? En oppløftende nyhet fra tre kvandlerne og sønnerare. Vår rullestolheis er et helt nytt hjelpemiddel for rullestolbrukere som skal transporteres to eller tre etasjer, enten der i sin egen bolig eller i et offentlig miljø. Tre kvandlerne og sønnerare. 4344 Kvandland. Telefon 04 42 33 22.